Hei og velkommen til dette nettkurset, som i dag skal handle om det børsnoterte produktet Mini Futures. Nå, for ikke så lenge siden, så lanserte vi Mini Futures i norske kroner. Som gjør det kanskje enda mer interessant for mange investorer. Vi har også gått litt ut med i markedsføringen av dette webinaret med hvordan du også kan bruke Mini Futures for å handle råvarer, da, som er det mange bruker det til også. Har du spørsmål, så er det bare å fyre løs med det underveis. Sitter du på en PC, så kan dette kontrollpanelet lure seg litt, skjule seg litt oppi det høyre hjørnet. Så er det bare å trykke på den pila og dra fram det. Følger du med fra en mobil enhet, så skal det være ganske opplagt hvordan du stiller de spørsmålene. Og spørsmålene, de stiller man helt anonymt, da. Så tar jeg de enten fortløpende eller i slutten av gjennomgangen. Først litt teoretisk del her, før vi går inn i, ja, på nordnett.no og Nordnett Markets og gjør en handel. Så hva er egentlig forskjellen på dette søskenparret, som jeg har kalt det da, Bull og Bear, som veldig mange har hørt om, og Mini Futures, som er ganske like produkter. Ta Bull og Bear først, da. Det egner seg først og fremst hvis du har tro på kort sikt en bevegelse eller en sterk trend i et eller annet underliggende. I en Bull og Bear så er det jo sånn at den har samme giring hver eneste dag. Utifra hvilken eksponering du har. Og det går da hele tiden på prosentvis endring, daglig prosentvis endring av den underliggende, da. Og underliggende kan i likhet med Mini Futures være da for eksempel en indeks, en aksje, råvare eller også valuta. Mini Futures egner seg på mange, eller for mange bedre enn en Bull og Bear, syns jeg. Det er fordi at denne egner seg både på litt kortere sikt, og har mye av egentlig det samme som Bull og Bear, mens den egner seg først og fremst også på lengre sikt. Du har den samme, kan man si, eksponeringen mot underliggende hele tiden. Men det er da egenkapitalen din som går opp eller ned. Finansieringsdelen, som det heter, eller lånet, det er jo relativt konstant, da. I Mini Futures så tåler du også mer svingninger, uten at det er noe negativt. Som det kan være på for eksempel Bull og Bear-produktet, da. Hvordan er en Mini Futures bygget opp? Jeg liker å bruke dette husmodellen, som jeg kaller den. Du har, kan du si, en pakke eller en eksponering på for eksempel 5 millioner, da, som et hus koster. Og du bestemmer deg da for å kjøpe denne pakken, som da består av 1 million. Som da blir da innskuddet ditt, det du faktisk betaler for denne Mini Future-huset. Og så er det da 4 millioner i lån inni denne Mini Future, som du da må betale en rentekostnad på, da. Total eksponering, 5 millioner, selv om du bare betaler én, da. Akkurat som et, kan du si, boliglån, da. Er det sånn at boligprisene, da, i dette tilfellet går opp til, da, fra 5 til 6 millioner,
Så er det slik at du har doblet den egenkapitalen din på 1 million til 2. Lånet på 4 millioner, det er sånn cirka det samme. På en minifuture så kan man velge om du for eksempel bare vil spytte inn veldig lite. For eksempel kanskje bare et par hundre tusen på det huset her til 5 millioner, eller om du vil spytte inn for eksempel 2 millioner, da, nesten halvparten i egenkapital. Og da sier det seg selv at du tåler mye mer svingninger før produktet såkalt nokkes, går i stopplås, enn hvis du stiller med veldig lite egenkapital. Sier man at at det underliggende, en aksjeindeks, råvare for eksempel, prisen på underliggende er 100, så kan et eksempel være at det du må betale, prisen på minifuturen, er 50 kroner, med da et innebygget finansieringsnivå på 50 kroner. Det vil si at du tåler at det underliggende, om det er oljeprisen eller om det er en bestemt aksje, det kan da halvere seg nesten 50% før du går i stopplass og produktet nokkes eller slettes, da. Det går ikke, du kan ikke være med hele veien ned, for det er en da innebygget stopplås, og da utstederen av produktet vil da sikre seg litt grann ved å selge unna litt grann før hele egenkapitalen i produktet er borte. Så i dette tilfellet for eksempel la på 55 kroner. Ja, det var jeg egentlig akkurat inne på, at du at stopplåsen ligger, kan si, rett over lånet eller finansieringsnivået. Nå er det sånn at når utstederen går inn og realiserer denne minifuturen, så kan det hende at det er noen kroner igjen. Og det vil man da få innbetalt på kontoen sin. Så har du da litt kostnader med en minifuture. Og det er da selvfølgelig denne finansieringskostnaden. Du får jo da en eksponering for en god del mer enn det du betaler, som da må anses som et lån som du betaler rente på. Og denne kostnaden, den er egentlig ganske snill, synes jeg. Du har en årlig fastrente på 3%, og oppå det så har du en da flytende NIBOR, som da ligger i dag på sånn 1,1%. Så da rett i overkant av 4% i året er da kostnaden på lånet på en minifuture. Og måten, i motsetning til et boliglån da, som du betaler rentene, kan du si, på siden, så trekkes rentene her ved at låneandelen i produktet økes litt grann hele tiden, da. Mens egenkapitalen da vil minke litt grann. Og hvor mye det henholdsvis da øker og minker, det har noe å si på hvor mye giring du på minifuturen du har valgt, da. Stopplåsen vil altså tikke litt grann oppover etter hvert som tiden går, hvis da alt annet likt og underliggende står stille, da. En annen kostnad for deg som handler minifutures, det er denne såkalte spreaden, altså avstanden mellom kjøper og selger. Si at underliggende ligger på 25 kroner, og at man da kan kalle det en riktig pris, så vil du se da at da ligger kjøperen og på henholdsvis 24,80, og selgeren på 25,20.
Og forskjellen her er jo at mens du i aksjemarkedet, så er det jo veldig, veldig mange forskjellige aktører, og det er litt tilfeldig hva egentlig den spreaden og avstanden mellom kjøperen er hele tiden. Er det veldig likvide aksjer, så er det jo liten spread. Er det unoterte aksjer, så er det kjempestor avstand mellom kjøper og selger. Men her er det en relativt fast spread, fordi at det er en market maker, en utsteder av produktet, som sitter på begge sidene av bordet, og både kjøper produktet og selger produktet. Det er selvfølgelig noen da kjøpere av vanlige som deg og meg, og selvfølgelig. Men hovedsakelig så er det da marketmakere som du handler produktet av. Gjør du et kjøp da, så her så må du da betale 25,20 kroner. Skulle du da snudd deg rundt og selge med en gang, så måtte du da solgt til 24,80. Det vil si at du da umiddelbart ville hatt et tap på 40 øre da, i det tilfellet her. Så etter du har kjøpt, i og med at det, kan du si, underliggende riktig pris er 25, og du kjøper på 25,20, så er det litt avhengig av at det underliggende indeksen, aksjen eller råvaren stiger litt grann, for at du skal kunne snu deg rundt og komme deg ut i null, da, for å si det sånn. Ja. Og som følge av kostnadene, så vil jeg da si at helt naturlig så vil en mini future, prisen på en mini future vil gå tikke nedover hvis da det underliggende står helt stille. Dette fordi kostnadene trekkes. Og for å illustrere det litt her, så har jeg trukket fram tre forskjellige olje mini futures. Mini L. L står da for long. Og du ser her da på en 5 dagers periode. Tar man den mini, den første der da, lengst til venstre, så ser du at den i løpet av en 5-dagersperiode har mistet over 50 øre på grunn av den veldig høye giringen, 15 ganger giring. Mens på andre siden, hvor du har gått inn med 50% egenkapital, du har bare 50% belånt, eller du har bare består 50% lån og 50% egenkapital, der har du knapt produktet eller prisen på minifutureen bevege seg nedover. Og det er veldig avgjørende. Ser vi på selve produktet, hvordan det er bygget opp i navnet. De kan jo høres litt avansert ut, og i tillegg til navnet Mini Future med en sånn Mini L olje nummer 105, så kanskje skremmer det enda litt mer og gjør at færre kunder handler her enn som kanskje ikke burde, da, men som hadde hatt interesse av dette produktet, som jeg synes er et ganske bra produkt da, i spekulative enden av skalaen. Da. Mini altså at det er en mini future, L long, du kan også ha S, som står da for short. Vi spekulerer da i begge veier. Shorthandel er det jo ofte forbundet med veldig høy teoretisk risiko. Her har du shorthandel med innebygget stopploss. Olje er da den underliggende prisen som denne minifutureen følger da oljeprisen. Nordnet er utsteder av dette produktet. Det kan stå andre ting bak der også, men her er det da Nordnet. Den er fra det Nordnet Markets utvalget vårt. Da. 05 er da serienummeret. Du kan da velge da, om du vil ha en, som sagt, en mini future med masse innebygging, eller da bare for eksempel halvparten giring. Og da skiller du de enkelt på serienummeret. Da.
Og ting som kan bare gjøre det litt grann mer. Her må man ha tunga litt grann rettere i munnen enn hvis du bare handler en minifuture med en norsk underliggende aksje. Så er det ganske greit å se og regne fram til prisen på den. Det skal vi komme fram til etterpå. Men du er ofte at man handler f.eks. med en annen valuta underliggende, som f.eks. gull eller olje. I tillegg til at det underliggende kan være veldig høyt, kan man si, ha en veldig høy kroneverdi. Jeg gikk inn i dag og så at en unse med gull ligger nå på 1200 dollar ca. Og det ville tatt si 10 000 norske kroner. Skulle man da lagd en minifuture av gull, én til én, så ville da en én minifuture med 50 egenkapital og 50 belåning, ville da koste da 5000 kroner. Og da har man da valgt for at det ikke skal koste 5000 kroner for én minifuture. Så har man f.eks. valgt å dele opp denne i da f.eks. 100. Så da blir det da heller 50 kroner for en minifuture isteden, da. Så er det multiplikator da på 10. Samme med Amazon-aksjen, som da ligger på 2000 dollar for én aksje ca. Det vil altså si 20 000 kroner. Og her har man også valgt da å legge inn en multiplikator som gjør at du f.eks. deler de 20 000 kronene på f.eks. 10 eller 100, da. Ja. Og så har du den omregningen som jeg så vidt var inne på. At i tillegg til at du har en eksponering mot underliggende, så vil også norske kroner mot f.eks. dollar, da, i tilfelle olje og gull, ha noe å si på bevegelsen på minifuturen, da. Yes, da tenker jeg vi skal gå inn på nettsiden og handle litt. Går vi inn på Norden Markets. Forsiden ser sånn ut. Og det som er litt ekstra bra med Norden Markets, det er at hvis du legger ordre for over 1000 kroner, så er det jo kurtasjefritt. Vi har også minifutures utenfor Norden Markets, men der betaler du vanlig kurtasje, da. Fra minifuture fra andre leverandører enn Nordnett. Det kan være f.eks. noe underliggende som ikke vi tilbyr minifutures i, men som kanskje Kommersbank f.eks. har minifutures i, da. Nå har jeg gjort denne såkalte hensiktsmessighetstesten. Dette går jo under et komplisert produkt. Og første gang du prøver å handle en minifuture, så vil du få opp en sånn hensiktsmessighetstest før du får lov til å handle produktet. Så da er det veldig bra å f.eks. ha tatt en gjennomgang som det her, som forhåpentligvis lærer deg å forstå litt mer om produktet før man begynner å handle det, da. Nå kom den rett opp på sekk. Da endrer jeg bare til NOK. Får jeg opp alle minifuturene i NOK. Jeg kan da velge f.eks. råvarer. Får jeg opp da i NOK gull og olje, hvis det er det man er ute etter. Jeg tenkte nå å ta For å gjøre det så enkelt som mulig, så velger jeg aksjer som underliggende. Og da tenkte jeg f.eks. Og for å forholde meg til den enkelheten, prøve å gjøre det så enkelt som en minifuture kan gjøres, så ser man f.eks. da her at en minifuture i DNO, den har da
Skal vi se. Har en indikativ giring. Vi kan gå gjennom de kolonnene her. Det er da sånn cirka, for den er jo flytende hvor høy den giringen er. Den kan både tikke oppover, og giringen kan tikke nedover. F.eks. hvis du har rett i din tro på retningen, så vil, i motsetning til bull og bear, så vil du få lavere og lavere giring i din minifuture. Tar du full feil, så vaskes etter hvert egenkapitalen bort, og til slutt sitter du igjen med en veldig høy giring rett før det da til slutt eventuelt nokkes, da. Og all egenkapitalen i produktet er borte pga. bevegelsen i underliggende. Jeg kjøpte en her i stad, så begge kjøper den samme. Skal vi se, det var en oljeminifuture der, ja. Ok, da går jeg inn igjen i den DNO, da. For her er det da, skal vi se, kan jeg velge f.eks. den minifuturen med ca. 5 ganger giring. Og det vil da si at én minifuture, den koster, nå runder jeg veldig av her, da, den koster rundt 3 kroner. Nei, sorry, nå trykka jeg vel på feil. Klarte jeg å trykke på den veien, var ikke det. Skal vi se. Sånn. Yes. Så her er det da underliggende 1-1, da. Så her har jeg cirka da, her er egenkapitalen min i DNO, som jeg nå kjøper. Da bør jeg da kjøpe for i hvert fall, da bør jeg kjøpe for 1000 kroner, da, og i hvert fall. Skal vi se, jeg kjøper 500, da. For da får jeg jo da kurtasjefri handel. Jeg ser jo da at her ligger det jo. Det er ikke sånn som en ordrebok på en aksje, hvor det er masse kjøpere og selgere. Her er det som regel bare marketmakeren som ligger med et visst antall på kjøper- og selgersiden, med en da bestemt spread. Man kan selvfølgelig legge seg inni her og håpe at man skal få billigere, men nå ønsker jeg å få den handelen her i hvert fall med en gang. Og da kjøper jeg 500 stykker. Pass på at du er inne på riktig konto. Og da var den handelen utført. Ja, går tilbake til den gamle nettsiden. Den er mest kjent for de fleste. Og da har du den derre mini long DNO-aksjen. Eller DNO-eksponeringen min ligger her, da. Så her får jeg da nå betalte jeg da for en eksponering på en hel aksje. Men betalte bare 20%, da, sånn cirka, i og med at det her er 5 ganger giring i det produktet. Og er det sånn at det underliggende DNO-aksjen da går oppover, så tikker den oppover, nedover, nedover. Men så vil du også merke, da, i motsetning til en bull og bear, så er det sånn veldig tilfeldig når den på et eller annet tidspunkt kommer tilbake til kanskje det akkurat der du kjøpte den. Så vil den minifuturen være sånn cirka i null. Bortsett fra at det er kanskje trukket litt kostnader. Men mens en bull og bear, husker første opplevelsen min med bull og bear, var at jeg kjøpte for en god evighet siden, når indeksen lå i sånn 400. Og så gikk indeksen ned til 350 eller noe sånt. Jeg traff ganske dårlig med den, egentlig.
Og så steg den etter hvert og kom opp i 400 igjen. Men da var min bull og bear var jo jeg tenkte jo da, for jeg hadde ikke satt meg godt nok inn i produktet, for sånn ja, 10-12 år siden, eller når de første bull og bear kom. Og jeg syntes det var litt rart at ikke jeg var i null nå som jeg var på en måte tilbake i null. Men det er sånn på en måte produktet fungerer da. Og det er derfor også minifuturen egner seg bedre for en langsiktig plassering da. Yes. Kan jeg også ta med det at det minifuturene i Nordnet Markets, de er laget av Nordea, et samarbeid med Nordea da. Det er de som er den juridiske utstederen, men det er, kan du si, Nordnet sine produkter da. Yes, jeg ser det ikke har kommet noen spørsmål enda, men så er det bare å fyre løs her på slutten hvis det er noen som måtte ha noen. Regner vel med at det er noen som sitter inne med spørsmål. For det er ikke kjempeenkelt. Før man har fått det her under huden, så er det, jeg må innrømme at det er ikke veldig enkelt, men det er veldig gode produkter å bruke når man begynner å skjønne hvordan de fungerer. Så man kan jo gå tilbake litt til de råvareinteresserte. Så har man da her, oljeprisen har vel de fleste et forhold til. Her får du olje da, med helt ned i en lang olje, med kun, vil jeg si da, 2,5 ganger giring. Oljeprisen ligger nå på rundt sånn $650 vel, i norske kroner da. Ja, 650 norske kroner. Mens den ligger på rundt $79, mener jeg husker. Og i det tilfellet her så spytter du da inn 247 kroner av de 650 som er eksponeringen din med en oljepris på si ca. $80 da. Stopplossnivået er på $50. Du kan altså være med helt ned fra 80 til $50 før denne minifuturen, mini long olje 05, før den går i stopplås. Har du lyst på en oljefuture med litt høyere giring, for eksempel 6,5 giring, da ser du at da tåler du ikke like mye svingninger før eventuelt produktet går i stopplås. Da kan du kun være med ned til $69 før denne oljeminifuturen blir solgt da. Så 100 kroner i egenkapital, det er på en måte det du kan være med ned da. Hvis du sier at en oljeprisen ligger på rundt 650 og den er 6,5 da. Du har fint, en fin minifuture å gjøre med litt runde tall da. Yes. Da tror jeg egentlig jeg kom gjennom det jeg skulle. Nå dukket det opp et spørsmål her. Og her kommer det, yes, et spørsmål om blir det mulig å handle mini futures i valuta i fremtiden. Og vi venter nå, vi håper faktisk det kommer nå i høst allerede. Går inn på forsiden til Nordnet Markets. Så ser man det, at indekser råvarer og aksjer, men også valuta. Så har du da muligheten. Så den håper vi nå kommer i løpet av kort tid faktisk. Det vi vet at det er mange kunder som etterspør det da. Det er mye bevegelser i valutamarkedet om dagen, og mye spennende muligheter der. Yes. Bra, da takker jeg for meg og for dere som fulgte med. Bare ta kontakt med oss hvis det skulle være noe som var uklart. Bare å melde seg på også andre nettmøter.
som ligger på Nordnesskolen, som de måtte finne interessante, da. Nå kom det faktisk et på tampen her til hvor stor det andel av kundene som bruker minifutures i dag i Nordnett. Det vil jeg si er en veldig liten andel i dag, da. Og vi ønsker selvfølgelig å stimulere til økt handel i dette produktet. Jeg liker selv å handle minifutures, og liker å snakke om det, og nettopp fordi at jeg synes det her er ålreite produkter, da. Så det gjør jeg med, kan du si, god samvittighet, da. Men det er høy risiko, og det er litt komplekst å skjønne, så man må bare sette seg inn i produktet, for det er en mulighet for at produktet går i stopplås, og hele det investerte beløpet blir borte. Hvor lang tidshorisont er det forsvarlig å ha på en minifuture? Det vil jeg si avhenger av hvor stor giring det er. Nå kjøpte jeg en minifuture som jeg har sånn cirka et års perspektiv på, og da valgte jeg kun rundt 2,5 ganger giring på den. Da kan jeg være med på veldig mye svingninger i løpet av neste året, uten at jeg trenger å tenke på at den går i stopplås. Samtidig så spiller ikke tiden like mye mot meg ved at hver måned i disse neste året, så vil det jo, eller ikke hver måned, hver dag, trekkes jo kostnadene i produktet, som gjør at jeg er, hvis jeg, om da jeg ikke får veldig rett, så vil jeg i hvert fall ikke tiden spille like mye mot meg med at egenkapitalen min krymper i form av at kostnadene trekkes. Kjøper du en minifuture med veldig høy giring, så må du litt fortere ha rett for at egenkapitalen din skal være stor nok til å takle de rentekostnadene, da, som kommer med for eksempel 10-15 ganger giring. Yes. Veldig bra. Da tror jeg det var det siste, så da ønsker jeg egentlig alle en fortsatt fin dag og god helg. Ha det bra!